snø der 1. november. Den kommer jo allerede helt til slutten av oktober, og det ikke typisk, det mot normalt. Det har jo vært en kald oktober i år. Hvis vi ser på snittet for Norge, så har det vært den kaldeste på 14 år, og fra Midt-Norge og nordover til Troms har det vært den kaldeste på faktisk 21 år.